Da klokka 12. Ja, men da tar vi opptak bare, og så tar vi derfra. Ja, da klokka 12. Nå skal jeg gi deg en kort brief på det som har skjedd og det vi holder på med nå. Cirka klokka 09.55 I dag så fikk vi inn en melding om brann ved Returkraft sitt anlegg her på Dalane. Og vi fikk også melding om en eksplosjon. Vi sendte alle nødetater til stedet, og da vi kom opp så var situasjonen uavklart. Vi så det brant i bygget. Og det brannvesenet har gjort siden, det å drive slukking. De måtte ha en forsiktig tilnærming i forhold til hvis det var flere ting som kunne eksplodere i bygget. Det det nå ikke. Det ingen eksplosjonsfare lenger. Og den røyken som kommer ut, den tynnes såpass ut I lufta at det ikke noe fare for mennesker som bor I nærheten eller som oppholder seg I nærheten. Status per nå at vi har evakuert 27 mennesker. 6 stykk kjørt til sykehus med ukjent skadeomfang. Vi har ca. 20 brannmannskaper I arbeid inne som driver med en kontrollert slukking av en brann. Jeg kjenner ikke veldig mye til det, men det skal ikke innebære noe fare med det. Vi har også etterforskere som her og som snakker med de som kjenner til mer hva som har skjedd og prøver å finne ut årsaken til hendelsen. Vi har også varslet kriminalteknisk som vil etter hvert komme og se på stedet, og arbeidstilsynet også varslet. Det det jeg har så langt, så kan jeg ta noen spørsmål hvis det det. Jeg vil gjerne ha deg med på direkten når jeg direkte, som du kan ta det nå. Hva kan dere si om det skadde? Du sier at det ukjent skadeomfang, men det noen av disse som alvorlig skadd? Jeg kan ikke si noe som helst om skadeomfanget til de som kjørt til sykehus. Jeg vet bare at de kjørt dit. Pårørende av de skadde varslet? Det vet jeg ingenting om enda, men jeg regner med at bedriften I hvert fall I gang med også, å varsle de som skal varsles. Hva vil foregå utover dagen her nå videre? Det som foregår her jo at brannvesenet skal få kontroll, helt kontroll på brannen, få slukket det. Og politiet skal drive etterforskning for å avdekke hva som har skjedd. Kan du si noe om hvor stor brannomfanget Nei, det kan jeg ikke si noe om på dette tidspunktet. Det var snakk om at det var eksplosjon I en tankbil. Hva kan du si om det? Det kan jeg ikke si noe som helst om på dette tidspunktet. Stemmer det? Det vet jeg ikke. Ja. Ja. Har du da sjanse til å være med på direkten I NRK når vi nå blir satt over det? Hva sier du? Ja. Men du hever igjen. Jeg har på opptak, Fredrik. Bollen innsatsleder. Da sender vi over opptak så fort som mulig. Patrick Bolle, Patrick med C.
det blir jo litt... Det er gøy.